Dag Otto, hva heter heksa som på konstant jakt etter onkel Skrues lykketeoring? Åh, det var jo den der heksa, ja, svarte heller. Ikke hjelpe. Kan han ikke trykke på den? Og så kan jeg svare. Ja, men jeg har jo... Du valgte å trykke på panikknappen. Jeg ble påvirket av min kompis. For da kan jeg svare, og så får vi poeng. Du kan ikke svare på Dag Ottos. Nei, for nå får jeg plutselig et annet tape-spørsmål fra Grimstad, som ikke jeg kan. Ja, men det er ok. Det er, altså Dag Otto, du velger å bruke panikknappen når du får spørsmål om magika fra Tryll. Magika fra Tryll, ja. Det er bortkastet. Det er litt bortkastet panikknapp. Jeg fikk litt sånn hetta der. Du har jo valgt deg noen favoritttemaer. Du har ikke så mange. Det er enten sykling eller Grimstad. Uffa. Du skal få se et bilde, ja. Og jeg spør Dag Otto, hvem er dette? Åh, det er altså ordføreren i Grimstad. Og han heter? Men i herrens navn! Jeg husker den forrige, men jeg husker ikke hva han heter. Nå kommer han til å bli sur på meg. Ja. Nei, han heter Kjetil Glimstad. Glimstad. Og er ordfører i Grimstad. Nei.